Dette er en kort video med tips til hvordan du som personlig lærer kan bli ordentlig godt kjent med elevene dine og skape gode lærer-elev-relasjoner. Forskning viser at gode lærer-elev-relasjoner har mye å si for elevens læring. Og i denne relasjonen så er det du som har ansvaret, fordi det er du som er læreren her. Og da er din evne til empati, ansvarlighet og samarbeid sentral. Noen ganger kan det oppleves veldig lett å bli kjent med en elev fordi dere kanskje har mange felles interesser. Andre ganger kan det oppleves mer vanskelig. Her kommer noen tips til hvordan du kan bli ordentlig godt kjent med elevene dine, og få dem til å bli trygge på deg. Det første tipset er å finne ut om dere har noen felles interesser. For har dere det, så bruk det for alt det er verdt. Om dere så ikke har noen felles interesser, så er ikke det noen krise det heller. Men vær interessert i elevens interesser, og lytt og vær engasjert for å høre på hva eleven bryr seg om. For hvis eleven for eksempel er skikkelig Manchester United-fan og har rød som favorittfarge, så bruk det i oppgavene dine. Ha skriftfarge rød og la det handle om Manchester United. For om du lytter og du viser at du bryr deg, så kan også eleven bli tryggere på at du virkelig bryr deg om det. Start timen med å spørre hvordan er det eleven har det i dag. Og hvis eleven sier at i dag har det rett og slett ikke så bra, eller kanskje i dag har det kjempebra, så tilrettelegg etter det. Vis at du ønsker å forstå eleven og være genuint nysgjerrig når eleven snakker til deg. Dette kan også gjøre eleven tryggere på deg. For å bygge tillit så er det også viktig at eleven kan relatere seg til deg. Og det betyr ikke at du skal legge ut om alt om livet ditt, men kanskje du kan fortelle om historier fra når du gikk på skolen, eller kanskje fra livet ditt nå. Kanskje det er noe du synes er vanskelig, som eleven også synes er vanskelig, eller noe du synes har vært vanskelig, og som eleven nå synes er vanskelig. For det er greit noen ganger å ha litt avbrekk fra skolearbeidet og bare snakke litt sammen dere to. Ros eleven for innsatsen som de gjør, og også når de får ting til. Prøv å unngå å hele tiden påpeke feil, men heller prøv å kanskje være litt utforskende til feilen som eleven gjør. For eksempel, ok, her var det noe rart som skjedde, la oss prøve å finne ut hva det var som gikk galt. Det kan være vanskelig å nå helt igjennom på de generte elevene. Her handler det også kanskje om å bare gi dem litt tid, men det går også an at hvis for eksempel samtalen ikke går så lett, og prøver ut noen leker. For eksempel, mitt skip er lastet med, så har man bokstaven A først da, for eksempel, og så ananas og ark og så videre. Så kan dere bytte på andre hver gang og si ord. Og dette er jo kanskje en lek som ikke gjør at du blir så kjent med eleven, men det gjør jo noe med stemningen, løser litt på stemningen, og kanskje noen av de ordene som eleven velger også sier noe om hvem eleven er. Hvor finner man balansen mellom å sette krav og være ettergivende? Og dette kan være litt vanskelig når man skal starte på å skape en ny lærer-elev-relasjon. Og kanskje etter hvert som du har blitt litt kjent med eleven, så kan du begynne å sette litt krav. Og når du setter krav, så viser du også eleven at du har tro på eleven, at eleven klarer disse kravene som du har satt. For er du for ettergivende, så kan det hende at eleven ikke får utfordret seg nok, faglig og personlig. Men du må likevel huske på å være forståelsesfull og vise empati. Som personlig lærer, om du så har en time i uka med en elev, eller to timer i uka med en elev, eller mer eller mindre, så blir du uansett en del av elevens liv. Dermed er det også viktig at dere har en god lærer-elev-relasjon. For har dere det, så vil også eleven kanskje glede seg enda mer til disse timene hvis du synes at du er hyggelig og at du er en trygg person å være sammen med. Og derav så vil også læringsutbyttet bli bedre.